vi burde gå og leite der nå. Ja, ok. Kanskje det er der han er? Det kan gå til henne. Du er kanskje bak med ringen? Ja. Hva faen ikke telefon? Fy faen, ass! Ja, ok. Får bare gå inn, da. Ja. Det er fotspor her. Til Karsten har gått til. Han har vært det. Jeg går først, da. Vær klar. Hva er du der, da? Er det Paul? Ja. Boss? Paul? Shit. Sorry, det er Stas. Overreagerte. Ja, greit. Godt å se deg. Det har vært masse lyder og sånt, jeg. Jeg tror det var zombier her. Jeg visste ikke.